Ganske fint i dag. Ja, nå det filmer. Sånn. Rimelig bratt ned her. Her er Vågakallen, fjorårets topp. Der var vi i fjor. Se om vi får et bedre utkikk over Svolvær her, hvis jeg reiser meg litt opp. Her vet du, har vi byen. Her står jeg. Skal opp på toppen bak der. Og så skal vi bortover til delporten som borti der. Og så skal vi opp på den toppen der borte. Det er blåtind. Ja. Snart på toppen. Kos. På fjellryggen. Ja. Da er vi på toppen. Summit. Ja. Du rører ikke på seg, men det Men du trenger ikke nødvendigvis å stå. Nice. Jeg har filmet, vent litt. Da var vi djevelporten døden. If there are any hooks to climb up the like those parts. You mean like the climbing? Yeah. I have no idea. I think you have to there. There aren't any hooks there either. You have to bring your own. Yeah, bring your own everything. It's because if they had hooks there, a lot more people would try it. Sure. Yeah. But I don't know what they're doing there. Well, Peter, how come this kind of back? Våre kompanjonger. Ja, nå er det bare med vanskeligst. Ja. Good job! Meget bra. Det var kanskje bare en 6-7 grader, ja, tenker jeg. Det har vært så veldig mye mer enn det. Nettopp smelt av snø og sånn, så. Det var deilig. Fin avslutning når det var ned. Yes. Og spise kake. Ja, det også.